Yes, velkommen. I dag skal vi da begynne noen baitfish-varianter med å bruke Senior Laser Dub. Det kommer i et hav av varianter og er sinnssykt lett å jobbe med. Gir fine profiler, og det er egentlig det vi er ute etter i dag. Her kan man bare mikse litt med farger og egentlig leke og kose seg med hva man har lyst til å få til. Kanskje ikke så godt kjent på det norske markedet, men Liquid Fusion, jeg bruker det masse. Kommer tilbake til hvordan å bruke det, men det de i praksis gjør er at det lager en coating på fiberne og funker som en hårgelé, men det blir veldig fast og fint og holder på en måte profilen til flua lenge. Det virker veldig robust og fint. Av kroker så kan man velge litt forskjellig. Owner Mosquito funker fint, da størrelse 2 eller 4. I dag så begynner jeg på en Arex Gamarus størrelse 6, og synes egentlig det er en perfekt krok til de fluene her, med tanke på hvilken lengde man får ut av fiberne i produktet. Bindetråd så bruker jeg en helt vanlig hvit Benecki. Da er det bare å knekke i gang. Så da fester jeg på innbindingstråden foran, jobber meg tilbake langs det rette partiet på kroken. Cirka der. Sånn. Jeg liker å bruke litt superlim, bare en liten touch, bare for å få det til å holde seg helt ordentlig på plass. Da starter vi egentlig med kroppsfargen, det er da hvit, da bruker jeg Laserdub hvit. Trekker jeg ut et lite parti av den, og så prøver jeg å dra fiberne så lange jeg klarer, sånn at vi får mest mulig fiber. Noe vil være litt kortere, og det mister man på en måte, man fjerner det bare fra bunten. Så ser vi her er cirka den lengden vi klarer å få ut av fiberne. Så av den bunten da, så tar jeg cirka en tredjedel av bunten og binder inn bakover. Hensikten med det er at den blir å støtte hovedvingen, som da blir leggende oppå den igjen. Veldig ofte så er det greit å bruke litt tid på innbindingspunktet sitt, sånn at det blir flatest mulig og så jevnt som mulig. Bretter jeg bare den over, og igjen, bruker litt tid, sørger for at den fordeler seg likt rundt krokskaftet, og gir den et par tørn, sånn at den sitter. Igjen, på med neglen, fordeler, og egentlig jobber litt med materialet, bare få det til å ligge sånn som jeg vil. Der har vi cirka den lengden vi klarer å få ut av laserdubben, sånn som den er i pakka. Da fortsetter vi neste steg. Trekker vi ut fiberen igjen. Noe er litt kortere. Den bunten her trenger ikke være like lang, men jeg ønsker fortsatt at det er litt lengde på den. På de endene så trekker jeg ut de lengste fibra, for det setter litt sånn, de blir på en måte litt i veien på undervingen. Det vi ønsker nå er at den her skal være cirka der. Hvis vi bretter den i to da, så er de cirka like lange. Så da bygger vi egentlig bare opp på undersiden. Sånn, holder den på plass, så prøver vi å dytte den bakover, la fibra gå den veien fibra har lyst til å gå, ikke tvinge den i en retning, men på en måte dytte rolig bakover. To tørn, bare for å se at vi får satt den ordentlig inn her, og der er den på plass. Sånn, igjen, bare for å sørge for at den flua her er med til tidenes morgen, så tar jeg litt linlim på tråden. Får det festet godt inn. Der har vi på en måte bakkroppen på flua. Ser at det er noe som ikke strekker seg og legger seg helt som du vil, så er det bare ta tak i det og riv det vekk. Det vi skal gjøre videre fremover nå er egentlig super simpelt. Vi skal gjøre noen V-innbindinger, så jeg går cirka midtveis på kroken her, så fortsetter jeg da med hvit, for jeg ønsker egentlig en
mest mulig hvit flue med litt sånn farge og kontraster i hodepartiet. Når det kommer til mengden og hvor mye materialer du har på hvert steg, så er det egentlig litt sånn smaksak. Du kan lage de fluene her ganske så lubbende uten at det er noe problem, ellers kan du holde dem litt mer slanke i formen. Igjen så jobber vi med bunten. Trekker ut de aller lengste fiberne. Det revner bare ut av materialet. Det er egentlig veldig greit å jobbe med. Sånn. Den V-en vi nå lagde på undersida, den lager vi nå på oversida. Holder fast. Finner ut hvilken retning er det materialen har lyst til å gå. Fører de tilbake. Og låser dem inn med et par tørn. Fortsetter litt fram. Går inn med en til med hvit på undersida for å få litt den torpedoformen på flua. Igjen litt kortere bunt. Jeg ser det er bare å rive av det som stikker ut, og så kan du egentlig tilpasse lengden på buntene. Vi ønsker at de to, den V-en vi lager nå, at den er like dyp på begge sider med begge delene av fiberne. Fortsetter vi bak der. Ser at de er cirka like lange og låser fast. Så går jeg egentlig nesten helt fram på flua nå. Og skal tilføre farge. Da vi ferdig med på en måte V-innbindingene. Og da har jeg valgt en grønn light olive farge til hodet og på en måte ryggen. Igjen prøver å få ut lengden av fiberne, strekke fiberne ut og på en måte lage en bunt det går an å jobbe med. Så det er egentlig bare å sitte og holde litt på med materialet. Hvis du ser at det er mye som floker og sånn, så prøv å få ut de, for det vil påvirke hvor fint fiberne egentlig legger seg bakover. Legg igjen den helt foran ved krokbøyen. Inn to tørn. Fordeler den, ser at den ligger riktig. Og så tar jeg rosa for å få litt sånn kontrast på hakepartiet. Her nå så river jeg rett og slett materialene, for jeg ønsker at de skal være lengdemessig fra krokøyet til krokbøyen, men ikke noe særlig lenger enn det. Låser det fast. Dra litt i materialene og få fordelt det, sånn at det ligger på en måte jevnt under hele flua. Et lite spesialverktøy her, som er rett og slett bare en Bic pen uten innhold. Presse bakover. Par tørninger fra. Det jeg liker å gjøre nå er at jeg tar en kam eller en børste eller hva som helst. Jeg liker å bruke en stålkam, for det gir ikke noe statisk elektrisitet inn i materialene uten at jeg kan si at jeg har opplevd det veldig mye med plastikk heller. Her er egentlig bare å gre flua litt, så se hvordan den ser ut og se om vi har fått det vi ønsker. Sånn. Ønsker jeg å få opp litt mer form hele veien fram, og da ser jeg at jeg har plass til å gå inn med en liten bunt til. Gjør vi det på samme måte som i stad. Rette fiberne. Tilpasser lengden vi vil ha. Kommer med ett tørn, to tørn. Der er bare tørn for å holde materialet på plass. Bretter det ut i riktig form. Går tilbake med den rosa. Samme her. Tilpasser lengden. Tilbake med pennen. Fordel materialene, da vil det være en sprekk mellom materialene vi liker egentlig dytte fram tråden. Holde
materialene bakover. Gå på med to tørn. Si meg fornøyd med det. Gjør et par kjøpe whip finish. Og der er egentlig hovedformen på flua ferdig. Igjen tilbake med kam og børste, og egentlig bare få dratt ut fiberen og få dem til å legge seg den retningen vi ønsker. Når du er ferdig med kammen, så kan du også bruke en velcro-børste og bare få formet flua sånn som du vil ha den. Da ser vi at vi har den profilen vi vil ha. Det jeg gjør nå er at jeg går på da med Liquid Fusion. Ganske stor åpning på den, så det jeg liker å gjøre er at jeg liker å bare presse stoffet inn i tuben, dytte inn dubbingnåla, så jeg får det på. Så er det egentlig bare å gni det inn som en sånn liten hårgelé som på en måte former frontpartiet på flua. Bruker litt tid på undersida sånn at jeg får det til å se fint ut, og at jeg får geléen til å på en måte holde fasongen på flua. Ser det her ikke veldig vanskelig ut, og det er det heller ikke. Sånn, tar jeg tak bakerst, prøver ikke å ta det jeg har påført, og så bare strekker jeg flua i den fasongen jeg vil ha. Så lar jeg det bare tørke litt. Hvis du føler at du ikke fikk på nok i første runde, så går det an å legge på mer umiddelbart. Og egentlig bare fortsette å forme der. Jeg var for så vidt fornøyd med første runde, men jeg kan forsterke enda mer akkurat ved innbindingspunktet. Og nå går jeg ikke så langt bak på fiberne, men holder meg egentlig bare akkurat ved innbindingspunktet. Sånn. Neste da er å få på noen øyne. Her er jo smak og behag. Jeg liker egentlig litt store øyne på fluene mine. Mange måter å gjøre det på. Jeg er veldig fornøyd med Zappa Gap Gel. Og lager egentlig bare en liten... Legger en liten dråpe der jeg vil ha øynene. Jeg vil stort sett ha de over den lateralinja, altså på det grønne partiet, litt høyt på flua, så ønsker jeg det litt tilbake, sånn at vi får en... At fisken har øyne, og så kommer forpartiet ansiktet på fisken, at det ikke på en måte er avslutning på fisken, og så kommer øya lenger foran, der hvor det egentlig ikke er noe kropp lenger. Igjen, smak og behag. Presse inn øynene, rulle materialet bakover, ser at jeg er fornøyd, og sånn. Det er noen som har lukset seg litt til, sånn. Der har du egentlig det vi er ute etter. En liten baitfish-profil, supersimpel å binde. Som sagt, her kan vi kombinere farger og gjøre egentlig hva vi vil. Ønsker du en litt mer sånn kuttlingfasong, så har du tan og dark tan med litt rust under. Fin kuttlingversjon, eller variant, for å få en liten baitfisk inn til strendene til sjøretten.